Hvert år gikk det skuter ut, og slik har det fortsatt. Det var nok uvissa de skulle ut på, disse skutene, som er leiting etter lykka. Men dette er jo noe som tiltaler det nordnorske folkelynnet i særlig grad. Så det har aldri vært mangel på folk som ville ut. Dette var på en tid da gullet lokka i Klondike, da folk reiste dit og ble rike. Hva for en rikdom var det som lokka i ishavet? Delingen av utbytte etter en tur ble gjort etter bestemte regler, de gamle lottreglene. På et fartøy med eksempelvis 9 manns besetning ble fangsten delt slik. Rederiet fikk 2/3 parter for fartøy og utrustning. Den siste 1/3 parten ble så delt i 12.5 mannspart. Av disse fikk skipperen, hvis han også var harpuner, 3 parter. Harpuneren 2, bestmann 1.5, og de øvrige 6 mann fikk 1 part hver. Etter fast avtale hadde skipper og mannskap kostpenger, gjerne 6 spesidaler på måneden, og skipperen dessuten en månedshyre på omkring 18 spesidaler. I 1862 kom Balsfjordingen, skipper Johan Adrian Johannesen, hjem i last til en samlet verdi av 1200 spesidaler, eller 4800 kroner. Forutsetter vi at det var en skute med 9 manns besetning, slik som nettopp sagt, så ville eventyret gjort om i penger se slik ut. Rederen fikk 3200 kroner. Skipperen fikk 384 kroner, skytteren 256 og bestmann 192 kroner. Og de 6 mann som var igjen, mannskapet, fikk 128 kroner hver. Trass i alt, hvert år har skuter fra Tromsø gjort seg klar til ishavet, hvert år når en unntar krigsåra. Vinne eller tape, ikke noe yrke i vårt land settes det så store kort inn på vinsten. Bein fram på det uvisse. Utrustningen er svært dyr. Forsikring av fartøy og eventuell fangst er også meget kostbar. Og så kan en tape alt. Men rederne ruster ut skutene sine hvert år, trur på fangst og trur på gode priser. Og det gjør ishavsgastene også. I dagens Tromsø er ishavstradisjonen og ishavsmiljøet like levende som før. Vinteren igjennom ligger skutene i opplag. Til våren kaster de første solstreif over topptønnene. Da begynner det igjen. Puss og istandsetning. Og ishavsgastene gjør seg klar. De begynner på Tromsø sjømannskontor. Fredag den 13. mars i år var de i full gang med forhyring. Og all verdens attester og vitnemål skulle være greie. Mikrofonen sto og lytta. Det står 5 i verden. Er det virkelig, eller? Ja! Vi får tråd i sånne her, får vi se på den. Nå er det noen som har 4 små bøker som ligger der. Det er det, om du tenker. Nei. Tre stykker. Her har du Mr. Nylund. Magne Johansen Nylund. Har du han? Magne Nylund, ja. Der har du han. Og så har vi, ja, det her er tilhører han også. Ja, Nylund. Og så er det Nikolaisen, Kåre. Kåre, ja. Og så har du han Hermansen, Torstein Hermansen. Abrahamsen. Det var ingen permisjon der. Nei, han har søkt, han har ikke fått svar. Kåre, han har ikke fått svar. Og så har ikke du en til, Gunnar Hansen. Han har den her. Gunnar Hansen? Ja. Så det går for tid at ikke de luringene kan komme selv og avhente sine papirer når vi sier det sine. Vi skriver og skriver så det vil ligge klart, hæ? Han var i går her, da var boka ferdig. Og da var boka ferdig. Gunnar Åge Hansen, han ligger her. Det var den siste, og så var det en her som han var hertingen som glemte boka til hjemme, eller han fikk galt sent. Men hvordan var den militære permisjonen på planen her da? Kan du spørre til det her? Heimen. Ja, dere er klar for utgang? Ja. Mange mann som dere da? 16. Og det er mye nye kanskje? Nei, jeg har bare... Det er 3 som ikke har vært med oss før. Helt unge kanskje? Nei, det er mye. Jeg reiser med andre på. Ja. Vant til folk, altså? Ja, vi har en som ikke har vært. Ja, ja. Og vi har vært heldig. Nå, Røs.
Ja, det vel best med vantefolk. Ja, det jo aller best, hva skal du gjøre? Da guttene godt og vel var kommet igjennom ceremoniene på sjømannskontoret, var det en og en som sto igjen, utleveringen av papiret. Det gikk for seg ombord. Og på Polstjerna, fredag den 13. mars, satt mønstringssjef Rotvold med alle papirer, og isavskastene kom inn etter tur. Motoren var i gang, loddet var kastet. Det var Bjarne Johan. Det så. Johan Kenya. Bjarne Johan. Bjarne Johan, ja. Fulle navn, ja. Og du var født 21.7.14, altså? Det stemmer, det. Og du har skrevet under på hyrekontrakten? Ja. Og du kjenner dem? Ja. Du er altså forhyrt etter hyrekontrakt for Nord-Norges Rederforening og Sjømannsforbund. Ja. Og det har du undertegnet? Ja. Og du har full legeundersøkelse, gjennomlysning, er det så? Ja. Og sjømanns helseattest. Ja. Det var den. Hvordan er det? Skal du ha din trekk eller noe sånt? Ja, det tror jeg. Har du familie, ja? Nei, men jeg har jo mor og far hjemme. Ja, ja. Du har alt det forskjellig. Ja. Da vil du få en sånn trekkseddel av skippen. Ja, jeg vet, ja. Jo, jeg vil gjerne ha det, så jeg kjente det hvordan jeg får det. Jo, det er bra. Det gjør det. Og du har undertegnet alt i orden her. Permisjonen hadde du også. Jo da, den skal være i orden, så vidt det. Ja, jeg ser det her. Du er jo til og med udøkt. Ja. Ja, ja. Det var fine saker. Takk skal du ha. Kan jeg få neste mange? Ja. Hva er utsikten har du for turen i år? Ja, det vil si at det er ishavet, det har vi jo alltid ansett som et lotteri, og det anser vi jo fremdeles. Med hensyn til prisa, så regner vi jo med at det skal bli litt bedre enn det var i fjor, for da var det jo nemlig. Etter vår mening er det stor skuffet med hensyn til prisa. Men om selbestand og sånt har du ingen peiling? Is tilhøve og sånt? Is tilhøve er det vanskelig å ha noe formening om, og altså, han går fangst, det er som sagt en lotteri det også. Man håper jo og tror det beste, men vi er jo klare over at bestanden den vil uvilkårlig gå tilbake fra år til år, på grunn av denne store beskattningen den har hatt. Det var neste mann, hva heter det? Vi har jo sett i avisen, Skipper Jakobsen, at det var utlandet, eller fra først å komme, at dere fær så stygt opp med dyrene der borte på isen når de tas. Hva har de å si til det? Nei, det har jeg jo å si da. Det er jo stor sludd. Er det det? Ja. I høyeste grad for de voksne dyrene blir skutt med gevær. Med blymantel til og med. Så det minner vi at avlivningsmåten der er helt korrekt. Men ungene da? Ja, ungene det slår vi her. Med hakka pikter. Og det mener vi at en ja, mindre mann der, han slår de ihjel på en sånn måte som er fullt ut forsvarlig. Det er altså ikke snakk om noen langtidning av dyrene? Nei, absolutt ikke. Har du drevet ishavet lenge, Magnus Hansen? Nå, ja, jeg har drevet den ca. 55 turer. Jeg kan ikke akkurat si år nå i farten, men... Er det to turer om året da? Ja, det kunne nå ha vært to turer, ja, som oftast. Hva slags is har de drevet på? Jeg har vært i Nordisen og i Fyrtjøen og i Vestrisen mest. Hvordan sitter det er det, ja? Alle steds? Ja, og alle steds, det kan vi gjøre. Og de liker jobben godt? Ja, jeg har likt jobben godt og trivst godt med det arbeidet. Det er ikke mange harde jobber å gjøre? Å, det er veldig harde jobber. Det er veldig harde jobber. Når det er styrt ved, så er det rett trasig mange ganger, men mange ganger kan det være riktig trivelig også. Mykje fangst og godt ved. Og bra utbytte? Ja, før krigen var det ikke så rart, men nå etter krigen hadde det jo gått alldeles flott. Men han hadde flere tusen som oftest. Mm-hmm. Men så har man jo vært uheldig også, for en gang skyld. For ishavet også etter krigen også. Vi var jo med og forlist en båt i hans alt. Vi var jo i slått slut av. Hvordan gikk det til? Ja, du vet, man møtte jo propellen, og så røk han opp med noe av skruling. Det var jo bare om
och bärga båten så länge som det gick an, och vi såg det till sist och slut ut att det gick inte an längre. Vi måste ju förlata någon gång bor i Juller. Hur var det? Det var i Västerrike. Det är farligt att ha där borta. Ja, väldigt farligt. Hur ser det med manskapet? Hur kommer de mest fra? För de skuten som går från Tromsø? Ja, det är inte gott att se, men för vår skut kommer så är det nog liksom från Balsfjorden att komma. Ja, Balsfjorden har ju genom lange, lange tider, kanske 100 år, och väl så det, varit upplandet för ishavsflåten. Är det det den dag i dag? Ja, efter vår skut förstår inte, så har det mest från Balsfjorden. Det är nog liksom det jämnaste folket som har reser på ishavet. Hør nå her, jeg har nå reist nok så mange år på Ishavet. Jeg har aldri hatt nok majoritet fra Balsfjorden. Og jeg har aldri sett, og jeg kan ikke rose at jeg vet så mye bedre enn andre folk. Jeg har hatt folk fra Balsfjorden hvert år, mer og mindre. Men jeg skal si hvor de beste fangstfolk jeg har fått ifra. Det er fra Alta. Men jeg vil jo ikke lase Balsfjorden. De gamle dagers krigssanger ljomer ikke mer gjennom gaten i Tromsø. Kreftene finner nå utløsning i skibakken eller på idrettsplassen. Likevel har ishavslåten i Tromsø aldri måttet ligge inne av mangel på sjøfolk, på uredde lykkejegere i verdens farligste farvatten. Ja, nå farer de helt til Newfoundland på selfangst, 2000 nautiske mil fra Tromsø. Krigssangen er stilnet av, og de skriver ikke lenger lange sørgeviser når ulykkesmeldinger kommer. Mye er på en annen måte i våre dagers Tromsø. Likevel, grunnlaget er det samme. Det har vært slik i 1000 år, jakt og fangst, lykke og ulykke. Og ennå kommer ishavsgastene gjerne fra de strøk som er vant, som er nødt til å slå seg fram.
I'd like to talk to you, son, about using the sun and the water. And maybe you'll have a son and a daughter to tell this to. We've taken them so for granted so long, we've been wrong and untrue. But it's the sun and the water who won and they kept us alive. I am so sorry that we've been abusing the balance of nature. We've been misusing our talents in dangerous ways in our haste. So though it's hard to believe, we'll be leaving you all kinds of waste. But you use the sun and the water, my son, and you ought to survive. Just use the sun. Use the sun. Just use the
Det er forskjell på folk, Arne. Hvordan har du det? Jeg har det helt suverent. Altså, jeg var akkurat i ferd med å hoppe ut i Barentshavet da skuta bestemte seg for å snu. Og dette var det eneste vannet jeg fant. Nå har vi akkurat spilt av et radioprogram fra 1953, hvor de forteller om det litt tøffe og slitsomt med livet på ishavsskutene. Og her sitter du. Ja, det er et forbasket slit. Altså, man skal jo både kle av seg og komme seg opp i, og tenke, jeg skal jo ut av det her hullet her. Nei, altså, dette er en måte å reise på som er ganske spesiell. Jeg har dratt noen turer rundt øya på forskjellig vis, men det å sitte i et badekar mens man seiler, det har jeg aldri prøvd før. Du kan bare bli sittende en stund til, for det er null grader her jeg er. Nei, kan ikke vi si at det er null grader her også, så jeg får litt ære og stolthet. Ja, så god er jeg ikke til å juge. Menn av is og kulde. Null grader i lufta og kanskje 30 varmegrader i boblebadet til Arne. Vi har startet en sørlig kurs nå. Vi var så langt det gikk. Det var altså godt over 80 grader nord. Og så må vi da snu, og vi kan definitivt ikke gå den opprinnelige ruta som var rundt Kvitøya og rundt hele øygruppa på Svalbard. På grunn av at det er for mye is. Og det kan jo nesten virke som en absurd situasjon, for vi hører jo hele tiden om at det er mangel på is rundt Svalbard, og så kommer ikke vi fram på grunn av for mye is. Dette må du prøve å forklare for oss, kollega Astrid. Ja, det er jo et veldig spesielt år dette her. Forskerne sier jo at det er usedvanlig lite is i Arktis akkurat dette året her. Det har tangert, vi har ligget sånn på linje med rekordåret 2012, hvor det var minst det året hvor de har målt minst is i Arktis. Men likevel så kommer vi hit, og så har isen klumpet seg sammen rundt Svalbard, akkurat der som vi hadde tenkt å kjøre. Hva kommer det av? Nei, de sier det at det kan være en kombinasjon av vind, sant? Når det blåser fra nord, så blir vind dyttet sørover mot Svalbard. Det har jo vi merket liksom, i de små forholdene i dag, for når de har prøvd å manøvrere seg gjennom isflakene, så har det jo vært veldig bestemmende vindretningen, for de sa det kom fra nordvest. Ja. Og det forandret seg ganske fort, det der isforholdene. Ja, og da ser vi det som forskerne snakker om, at når isen i Arktis smelter, og den blir tynnere, mindre tettpakket, så flytter den også lettere på seg. For det skal ikke så mye vind til før isen ligger et helt annet sted enn den lå for bare noen dager eller uker siden. Men det de også snakker om nå er at forholdet i havstrømmene har gjort det gunstig for isen rundt Svalbard å vokse på seg. Så det er både forhold i havet og i luften som gjør at vi i år har fått mye is rundt Svalbard. Litt uflaks for oss da, eller kanskje det ble litt ekstra spennende. Ja, det har vært ganske spennende, for altså, hver dag så har vi lurt på hvor er det denne ferden tar oss. Og nå går vi ganske fort, for jeg, i hvert fall i går så var det sånn at kaptein Marianne sa at når vi snudde på det nordligste punktet, så vil jeg ganske raskt ned i det som heter Hinlopenstredet, som er mellom Spitsbergen og Nordøstlandet. Ganske smalt. Og der
ville komme ganske langt ned I sundet for å ha litt sånn kontroll på den isen som kanskje drev inn og pakket seg på østsiden av Nordøstlandet. Så hele tiden en vurdering på fart og retning. Ja. Ja, jeg veldig spent på den turen gjennom Hinlopenstredet for å se hvor mye navigasjon det blir og hvor vanskelig det blir for de som kjører båten og klarer å sno seg mellom disse. For noen av de isklumpene ganske harde og ja, farlig for båten å treffe det. Så det. Men det gøy å få dette nærmøtet med isen. Ja, jeg synes det helt fantastisk. Det det. Ja. Og så skal vi sannsynligvis også komme I land på Nordøstlandet I dag. Og det I hvert fall en øy jeg aldri har satt mine ben før, har du? Nei, jeg har ikke vært her før, så det jo, for en klimajournalist så det veldig spesielt å komme opp hit. Jeg har laget utallige saker om Arktis og isen her oppe, men jeg har jo aldri vært her og sett det med egne øyne. Så det ja, for meg det her litt en stor dag, egentlig. Arne, jeg har en viktig beskjed til deg. Ja vel. Det servering av kaffe og konjakk på øverste dekk om en liten stund. Å, du verden. Da må jeg vel antagelig stige opp. Det var en rettelse. Det var kakao og konjakk. Eller kakao og kake, mente du antagelig. Nei, konjakken består. Ah, jeg kommer.
står jeg I køa for det som ble annonsert, servering av kakao og konjakk. Jeg skal holde meg til kakaoen. What do you think about this service on a cold day like this? It's very cold today, it's minus. Yeah, so it is a very good service to get a warm to drink. And a little bit of cognac is not bad. It makes a good feeling. Yeah? So you get warm and in a good mood. So the service is fantastic. How was your experience meeting the ice? It's not my first meeting the ice. I've been in Greenland already with Hurtigruten 5 years ago. And it's always fantastic when you hear outside nothing near, only ice, birds, hopefully a while or so. It's a great experience. It's good. Yeah. So then you deserve a cognac. No, I will deserve a cognac. Yes. You as well. No, I'm sorry. You're standing in the cold also. Yeah? Yes, but I'm working. Okay. But nevertheless, we call it work. It is work. I see it. Yes. There you go, sir. Thank you. Very nice. Thank you. No cognac. No cognac. Thank you. But he wants some cognac. Yeah. Okay. Cheers. Cheers. Hei, Kjell Olav. Hei. Folk blir blie. Ja, det er akkurat det som skal til nå. Det litt kjølig. Nesten på Nordpolen. Gjør dere dette på hver seilas? Vi tar det litt på sparket og gjør det som måtte passe for at det skal bli litt triveligere. Her kommer det til. And one for my wife as well. Yes. Hope you don't have a big family. Yeah, for the children and the grandparents. Är det många som går ut av kön och in igen? Ja, vi följer inte så nöje med. De är hjärtligt välkommen. Havet har fin skjorta fullhengt med sølje Og fjellene de gliser med hållet emalje Og jeg har ikke dekning på min telefon Og hurtigruta blås Hurtigruta blås I sin bass-saxofon Søng ikke for deg Jeg søng for en måse Når måsen tar sangen For han ser musikalsk ut Ser ut som han skjønner
stasjon Når hurtigruta blås Hurtigruta blås Hurtigruta blås I sin bass saxofon Femten gasta på dömans kiste Det ska Skulle jeg ønske jeg visste Hadde jeg kun tatovert Hadde jeg svidde inn tvert Mens hurtigruta blås Hurtigruta blås Hurtigruta blås Det sin hurtigruta Hadde tenkt til å skrive Hadde tenkt til å ringe Men du vet hvordan ting Selv stjernen må tvile på sin posisjon Når hurtigruta blås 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 Thank you.
svinge hatten til farvel og ror med sakte åretak mot strendene dit alle dager ror når det blir kveld da søker Treets trygge rot og sankthansormer gløder grønt I gresset ved min fot. Da synger jeg min salme. Jeg synger Thank you.
break a hidden rule that would make you believe that I don't love you anymore. Afraid to do some conscience things that would make you believe that I don't trust you. Needs water to live. Yeah, I need you. Like the forest needs water to live. I need you to live. Afraid to break a hidden rule. Someone conscious.
Hvis noen hadde fulgt med på skjermen på hvor vi hadde kjørt i dag, kaptein Marianne, så hadde de kanskje lurt på hvor vi egentlig hadde tenkt oss, for da har det vært mye att og fram. Ja, det ble litt kjøring att og fram for å finne noen råker vi kunne gå i. Det ble litt is der opp mot på slutten der, og tåka kom jo og kom og gikk, så vi valgte å snu og gå tilbake på grunn av tåka, så for å komme oss ut igjen. Hvor langt nord gikk vi før vi snudde? Vi var 80 grader og 37 minutter nord. Så vi var 7 minutter lenger nord enn sist gang. Ja. Ja, men det er en god følelse. Ja da, kommer vi lenger og lenger nord for hver gang. Ja. Bortsett fra at det er jo ikke helt riktig at det blir stadig lenger og lenger til iskanten. Da. Det betyr jo at det blir mindre is. Men vi har snudd, men ikke helt. Vi driver og kjører litt vestover nå, gjør vi ikke? Ja, vi går litt vest nå for å komme oss unna det siste beltet med is før vi svinger sørover og begynner på hinlopen. Hva kan vente oss der? Der venter det ikke oss is. Det skal være ganske åpent der. Ja. Det er altså stredet mellom Spitsbergen og Nordøstlandet. Hvor bredt er det? Er det sånn at vi kan regne med å se land på begge sider samtidig? Ja, det skal du kunne klare. Er det vanskelig å manøvrere seg gjennom der, da? Nei, hinlopen er jo ganske... Det er jo bredt og veldig greit å manøvrere, så det er ikke så vanskelig sånn sett. Det er jo et bredt stred og ganske rett sørover. Hvis du viser på skjermen nå hvor vi er... Ja, skal vi bruke kartmaskinen? Ja. Ja. Så ser det sånn. Så er vi her. Går ganske rett vest. Skal vi svinge sørover, rett sørover mot hinlopen. Og så skal vi innover i et litt sånn øysamfunn, ser du som. En skjærgård, hvis det går an å kalle det det på Svalbard. Ja, det er en gammel russisk fangststasjon som vi skal inn og gjøre i tendring senere i ettermiddag. Så det blir spennende. Har du vært der før? Jeg har aldri vært der før, så det blir spennende. Vet du at det er greit å gå inn der med så stor båt som Spitsbergen? Ja da. Vi har gode kart, og det er gode dybdeforhold her, så det er ikke noe problem. Og det er forholdsvis rolig sjø? Ja, det blir enda bedre når vi kommer inn i hinlopen. Ja. Ja, men da blir det spennende. Da skal vi gå i land på Nordøstlandet for første gang. Ja. Endelig får vi gjort oss en landing der, og så blir det nå videre sørover i hinlopen i morgen og se på Alkefjellet og ja, forhåpentligvis få se mer bjørn.
Hallo der nede. Velkommen til det høye nord, og velkommen ombord i sysselmannsskuta Nordsyssel, som nå er på inspeksjonsreise fra Longyearbyen nordover og rundt Vestspitsbergen, gjennom Hinlopenstredet mot Kong Karls land, og så rundt Sørkapp og videre nordover igjen tilbake til Longyear. Det bærer nå mot sydost gjennom isen. Hvordan isen er videre nedover, det vet vi ikke foreløpig. Den kan tvinge oss til å gjøre vennereis, det har den gjort med flere fartøyer ganske nylig, og vi kan også komme igjennom. Hittil har Nordsyssel bakset seg fremover uten særlige vanskeligheter, for Nordsyssel er Svalbards viktigste fartøy. Et bindeledd mellom menneskene her oppe, en venn i nød, men den er også kongens skute med splittflagget i gaffelen, og på denne turen er den altså et seilende norsk administrasjonssete. Longyearbyen er administrasjonssete, og efter nedleggelsen av Ny-Ålesund, vårt siste og eneste faste samfunn på Svalbard. Den er oppkalt efter amerikaneren John Monroe Longyear, som begynte kulldrift der i 1906. Gruvene ble overtatt av Store Norske Spitsbergen Kullkompani i 1916. I 1942 ble byen lagt fullstendig i grus av tyske krigsskip. I den gjenreiste Longyearbyen bor det i dag 850 mennesker, hvorav 650 står på lønningslisten til Store Norske Spitsbergen Kullkompani. Bebyggelsen er moderne med bekvemme boliger for arbeidere og funksjonærer. Noe yrende gateliv kan man ikke vente på et sted hvor det foregår skiftarbeid døgnet rundt. Ser man opp mot de steile bergveggene fra selve Longyeardalen, oppdager man gruveinnganger høyt opp i fjellet. I motsetning til de fleste kullgruver ellers i verden, hvor man vanligvis må trenge ned dypt under jorden for å komme til kulleiene, kan man her i Longyear trenge horisontalt inn i fjellet, noe som letter arbeidet og byr på en rekke andre fordeler. Svalbard og fjellet her har gitt menneskene arbeid gjennom mange år, og noen har funnet sitt siste hvilested her. På den vestlige kirkegården ligger fangstfolk og gruvarbeidere, side om side med fallende norske soldater fra kampen mot tyskerne i siste verdenskrig. Et norsk samfunn i ødemarken. Vi har slått rot her. Tre ganger i døgnet er det skiftavløsning i gruven, og bussene kommer fra Longyearbyen med uthvilte mannskaper.
Taubanen bringer arbeidsgjengene opp den steile fjellsiden til gruveinngangen. Her er både velprøvede gruveveteraner og unge karer, ennå ferske i fjellet. På nedtur kommer noen av kameratene fra foregående skift på vei til bastubad, varm mat og velfortjent hvile. Cirka 90% av arbeiderne er fra våre nordligste distrikter. Ellers er trønderne ganske godt representert, og det slumper også en og annen vest- og østlending. Men for nordnorsk befolkning har Svalbard alltid vært en viktig arbeidsplass. Vi er nå klar til å gå under dagen, som det heter på gruvespråket. Og vi sier farvel til solen og dagslyset for de kommende 8 timer. Fra nå av må hver mann stole på sin egen lille private sol i pannebrasken. Under normal produksjon har 350 mann sitt arbeid i fjellet, fordelt som sagt på 3 skift, og gruven står aldri stille, hverken dag eller natt. Om sommeren arbeides det med halv arbeidsdag. Så er vi fjellet i Vold. En arbeidsplass ulik alle andre. En verden for seg. Her inne er det som om selve fjellet får sin egen personlighet. Overveldende, allesteds nærværende. Fjellet er seg selv nok. Det er hverken venn eller fiende, og vil deg hverken godt eller vondt. Det bare er der, og du føler det hele tiden. Innover den såkalte hovedstollen bærer det nå. Her er ganske romslig med plass, og hovedstollen strekker seg i alt 6 kilometer. Fra hovedstollen går en rekke tverrslag ut til sidene, der skinner er lagt frem til selve strossene hvor kullene hentes. Alt i alt er det 2 mil med jernbane inne i fjellet. På grunn av fjellets beskaffenhet, det regnes dette også for å være en relativt sikker gruve med et effektivt ventilasjonsanlegg som følge av gunstige geologiske forhold. Hvor mye av Mor Norge har vi overfor oss her nå? Jeg skal ikke si for sikkert hvor mye vi har her, men 200-300 meter skal jeg tippe. Aha. Neste. Ja, ja, det er... Det er godt at du er sikkerhetsingeniør her, Breivik, for begynner å knake, så holder du vel igjen med han da? Det er ikke meningen å holde oppe de 200-300 meter, nei, men de første flakene, dem skal vi jo da ha kontroll med, ja. Så lenge arbeidet pågår. Det er et arbeid og en arbeidsplass det står respekt av. En gruvarbeider tjener godt, men han fortjener hver eneste skilling. De geologiske forhold i Longyear gjør at produksjonsomkostningene blir relativt lave, og effekten per mann så høy at denne gruven har kunnet konkurrere effektivt på det viktige nordtyske markedet med selveste Ruhr-distriktet, til tross for den lange transporten. Når det meget omdiskuterte koksverket kommer i full drift, vil dette bli den viktigste kunden for Norges eneste kullgruve. Fra Norges siste økonomiske bastion på Svalbard tar vi vingene fatt. Svalbard er ennå et hemmelighetsfullt land, og interessen for det har vært stigende og synkende gjennom århundrene. I dag er den, som de fleste vet, i sterk grad stigende på nytt. Vitenskapsmenn fra mange kanter av verden har i lange tider søkt til Svalbard for å tilegne seg nye kunnskaper om jordens historie. For en naturforsker, og for den saks skyld for en ganske alminnelig naturelsker, kan dette landet aldri bli kjedelig.
Men mennesket er nå en gang noe mer enn en forsker og naturelsker. Han er også et meget matnyttig vesen. Og Paris-traktaten av 1920, som ga Norge suvereniteten over Svalbard, ga også samtlige signatarmakter, og de er mange og mektige, full rett til å utnytte naturressursene på like fot med nordmenn. Den retten har de ikke glemt. Ikke når det er snakk om olje. Og siden 1960 er det nettopp olje det har vært tenkt på, selv om det snakkes uhyre lite av de direkte impliserte. Det er blitt stadig flere spor efter mennesker i dette ensomme landet. I vesentlig grad utenlandske ekspedisjoner. De er ikke kommet for å se på midnattssolen. Sovjetrussiske moderskip for helikopter møter man ved kysten, og deres eksperter kan komme frem hvor som helst. En fransk vitenskapelig leir i terrenget. En østtysk leir med folk som skal overvintre. Men hovedinteressentene i oljeletingen på Svalbard er sovjetrusserne og amerikanerne. Den russiske teltleiren i Reindalen vitner om stor aktivitet. Og traktorsporene snor seg i alle retninger over tundra. De amerikanske oljeleterne var ikke på Svalbard i sommer. Men skal man tro de siste avismeldingene, er deres forarbeid gjort, og de skal sette i gang sine første boringer til neste år. Finner man en dråpe olje på Svalbard, kan det bare bli et nytt Klondike. På grunnlag av Svalbardtraktaten er det hittil utdelt i alt 262 utmål, verdt på maksimalt 10 kvadratkilometer til utenlandske interesser, det vil si i alt vel 2500 kvadratkilometer av Svalbards jord. Og det arbeides intenst. Har Norge råd til å være med på dette kappløpet? Det later ikke til det, men inne i Grønnfjorden fant vi da tegn på at vi ikke er alldeles ute av bildet. Et lite norsk firma, AS Norsk Polarnavigasjon, er i virksomhet. Beskjedent nok, men de er der. Ja, det er ikke akkurat noen Texas-tårn de har her, Helvis. Nei, det er jo ikke det. Det er ikke det, nei. Men jeg vet ikke om jeg kan lukte olje her. Jeg er ute med kringkastingen, spesielle lukteapparat her. Her har dere holdt på lenge. Ja, det er noe vart en liten stund her i sommer. Ja, har dere funnet noe olje da? Nå har vi ikke lov å si noen ting, for så vidt. Ja, så har jeg ikke lov å si noe. Nei, ja. Ja, ja. Skal jeg ha en røyk? Takk. Så det er ikke farlig å røke her og tenne fyrstikker og sånn, altså? Nei, jeg tror ikke det at det skulle være noe vanskelig, jeg tror. Men det er ikke noe sånne gassutstrømninger eller noe sånt som er brennbart? Nei. Nå. Hvor dypt har dere vært her, forresten? Nei. Det går ikke an å nevne noen ting om sånt. Kan ikke det heller? Ja, hvor stort er hullet? Hvilke dimensjoner er det på borden? Nei. Det jeg vet ikke. Tause er alle oljeletere, uansett nasjonalitet. Oljeleting krever enorme summer og moderne materiell. Britiske vitenskapsfolk er veteraner på Svalbard. De har ennå ingen oljeekspedisjoner der, men de har i den senere tid delvis finansiert sin vitenskapelige virksomhet ved å selge geologiske data til franske og amerikanske oljefolk. Verden har på en måte gjenoppdaget Svalbard, og den tid kan neppe være langt borte før all denne aktiviteten vil gi et svar når det gjelder oljemulighetene. Men hva med denne del av kongeriket som helhet, med naturen, med arbeidsfeltene, med mulighetene? Suvereniteten har vi, men kan interessen bli større? Vi lar i første rekke to mann svare på det, to som kjenner Svalbard godt. Professor Heinz, tar Norge godt nok vare på Svalbard? Nei, jeg synes vi gjør det ikke.
Det er en sånn rik natur som vi har i Svalbard, og som så rik dyreliv og planteliv burde man ta ganske annerledes vare på den. Vi har jo, vi skatter ganske sterk dyreliv her, både rev og selartene og isbjørn og alt sammen. Vi burde ha tatt ganske annerledes effektivt vare på Svalbard og beskytte dyrelivet på ganske annerledes effektivt måte. Norsk Polarinstitutt har vært i sterk virksomhet på Svalbard i sommer. Ute i felten traff vi instituttets direktør Tore Gjelsvik og stilte ham det samme spørsmål. Nei, det har vi ikke gjort. Og det mangler nok så mye ennå. Svalbard er jo ikke norsk land på samme måte som hovedlandet hjemme. Mange utenlandske stater har store økonomiske interesser og rettigheter på Svalbard, og den eneste måten vi kan sikre våre interesser på er ved en øket innsats. En innsats både i forskning, i samferdselsmidler og i andre utviklinger av næringsmulighetene på Svalbard. Har Norge råd til å satse på Svalbard, er det mange som spør. Det finnes Svalbard-veteraner som stiller spørsmålet noe mer ironisk. Har vi råd til å ha Svalbard? Suverenitet krever innsats, sier de. Og andre en fare for at utenlandsk virksomhet skal stille oss i skyggen, alle flaggstenger til tross. Et er sikkert. Det var forutseende og djerve menn som gjorde at Norge fikk fast rot på Svalbard. Det skal forutseenhet og djervhet til å holde fast ved dette. For slik er landet. Hvor gammel var du, Oksås, da du første gang overvintret oppe på Spitsbergen? Jeg var 18 år den gangen, og da var jeg med Petter Tronsen opp til Hadmonøen. Vi var 8 mann på den ekspedisjonen. Og Tronsen, det var han som var lederen? Han var leder, ja. Når var dette? Det var i 1906. Vi reiste da opp over i august måned. Og så etterpå? Etterpå da vi kom hjem om høsten 1907, så var jeg da hjemme om vinteren. Og så fikk jeg en ekspedisjon hvor jeg var leder på til Belsund, hvor jeg da reiste i 1908. Og da var du en... Da var jeg 20 år. Du har jo mange overvintringer bak deg på Spitsbergen, og du startet jo også i meget ung alder. Men hvilken... la oss nå snakke om den tiden da du var ung, og inntrykkene strømmet sterkt inn på en. Hvilken begivenhet var det da som... først og fremst preget seg i minnet? Ja, den første begivenheten jeg var borte i, det var egentlig Johan Sivertsen.
Han kom bortover mens jeg lå i Velsund i 1918, med en liten påbygd notbåt. De var da fire mann, og skulle nordover så langt de kom, sa de. Nu hørte jeg ingenting derifra før i 1909. Da kom Sverdrup Zachariasen, som hadde lagt på Lavøen hjem, og han kunne da berette at han hadde vært med en båt oppe i Nordkapp, og der hvor Johan Sivertsen hadde lagt. Da de kom på land der, det første de så var en mann som lå død på to tomfat oppe på veggen. Dørene var stengt, men de gikk til vinduet og knuste en rute, og fikk da se at to mann lå død i køyene. Da isen kom og trøkte til, fikk de ikke gjøre nærmere undersøkelser, men måtte gå i båten og ro tilbake. Det var den underretning man fikk derifra det året. Og det var jo den ekspedisjonen du hadde hatt kontakt med året før. Den hadde jeg hatt kontakt med da i Belsund i 1908. Så var det en ting du snakket om, Nordkapp. Altså hvis vi nu tenker på Svalbard-kartet, hvor vil du egentlig plassere Nordkapp der? Jeg tenker på Spitsbergene. Ja, det blir jo helst norske punten av selve Nordåslandet på Spitsbergen. Altså det er jo så langt nord som man kan komme hit. Ja, simpelthen det. Det er jo bare Nordpolen igjen. Ja, man har jo sju øyene utenfor der, og ellers er det jo bare baks og is. Til Nordpolen. Ja, og videre. Men tilbake til den tragedien der, og den lille hytta der oppe på Nordkapp. Hva ble så gjort? Ja, i 1909 kom det ingen fartøyer til nordsiden. I 1910 ble det på tale gjennom Skipperforeningen at staten måtte ruste ut et fartøy og få disse menneskene begravet, som lå der oppe. Men det gikk mye langdrag. I midlertid ble Hogstad og jeg enige om å ta denne turen, hvis vi kunne få litt fordel. Og Skipperforeningen ga oss da i utsikt at vi kunne regne med ca. 3000 kroner. Fra staten? Fra staten. Jaha. Vi gjorde oss da ferdig, og ingeniør Reitan, som lå klar og skulle opp til sine kundfelter i Green Harbor, fikk vi da følge med oppover mot å arbeide for reisen. Green Harbor, det er i is? Det er i Isefjorden, ja. Han hadde sine kundfelter der. Vi kom den 2. juli til Green Harbor, og allerede samme dag gjorde vi oss klar for å ro på turen nordover. Ro? Ja, vi hadde med oss en båt og skulle ro nordover. Noen motor var det jo ikke tale om den gangen. Seil da? Ja, vi hadde et latinerseil som vi kunne hjelpe oss med når vinden var rømmelig. Men ro ifra Isfjorden og helt opp til Nordkapp, hvor langt er det omtrent? Ja, det er vel omtrent en 250 kvart mil, noe sånt. Og dere var uforfære og ville legge vei på det? Ja, vi må prøve det. Ja, vi rodde da samme dag derifra. Reitan, han mente på det da vi rodde at det var galskap. Ut av oss og ro. Så vi skulle bare legge det opp og heller komme på land og arbeide og sånn. Men vi hadde påtatt oss denne turen og ville fullføre den. Så vi rodde da derifra, og som de ser her på kartet, forbi Dubansøra og gjennom Forlandsundet og inn til Kingsbay, til Storøya. Det var deilig vær der inne, sol og varmt, så vi tente et stort bål der og varmet oss vann og hadde oss et riktig godt bad. Så skjøt vi da fugl og samlet oss egg. Og da vi var ferdig med dette her, så kom det en liten gåsunge til oss, som vi hadde antagelig skutt mora, som ville være med oss, og vi tok han med i en liten kurv. Og så rodde vi ut Kingsbay. Da vi kom forbi Kapp Mitra, så ble han nordvestlig vær, så vi hadde bare å holde unna nordover, forbi de syv isfjell. Da vi kom på Magdalenabayen, seilte vi som gjennom en vegg inn i tett skodde og stille. Der fikk vi da rett oss opp, altså var båten var jo ødelagt. Av sånn proviant som ikke tålte vått. Så vi hadde jo suttet faktisk talte knes i vann hele veien. Jeg satt og styrte, og Hogstad satt med Vastra og Øste. Men den vesle... Og den vesle gåsungen, den var død. Den har ikke tålt den der våte påkjøringen på veien. Så dere mistet maskotten der? Der mistet vi den, ja. Men vi tok han da med allikevel. Vi ville gi han en landlig begravelse. Vi prøvde da å ro inn Sydgatte, men der stengte isen. Så måtte vi ro på ytre side av Danskøen, og så inn Dansegatt. Der tok vi opp på Velmann stasjon. Der lå den gang tre mann vakt for Velmann. Og jeg husker det nøyaktig som det var i dag. De hadde stekklesk og havresuppe til middags, og det smakte sannsynlig godt det der. Velmann var det en engelskmann? Det var han som skulle fly til Nordpolen med luftskip. Oh, ja. Var han engelsk? Han var amerikaner. Amerikaner? Ja. Da vi nå hadde stelt oss der og det, så rodde vi derfra til en liten hytte som står på
Kvitøya, det är alltså att på norska ön, den heter nu Stegholmen efter det nya namn som är lagt. Då tog vi upp där och där ställde vi oss då för vidare fart. Vi samlat nu dun på öynen där omkring och ägg. Och detta lagde vi i huset där och så rodde vi norröver vidare. På denne båten vår. Och denne begravelsesfärden. För att komma oss upp till Nordkapp, så att säga. Vi kom då till Rinsuslandet. Där stängde isen. Vi lådde där och fanget någon kobber. Och tog fast i ett stort isflagg och la oss att sova. Kobberskinnene brukte vi som madrass. Och så hade vi en solskinsfäll över och sejla. Då vi vågnet hade strömmen tagit oss så vi var rätt utan norska ön. Vi rodde då rätt upp där. Och tog upp i hytta som vi hade. Detta gentog sig två gånger. Tredje gång vi rodde norröver kom vi förbi välkommenpunten och till Sörgebaj. Där tog vi upp i svenska huset som är där inne. Då vi hade vilt oss där och vädret var gott så rodde vi över Hindjupensträde och till Lavöja. Där tog vi oss en vil igen. Och så fortsatte vi i stille och sol sista etappen till Nordkapp. Till Nordkapp. När jag var kommen ut på Brännisbajen så hörte vi en sån förfärdlig sus och vi spekulerade på vad det skulle vara för något. Och så oss omkring. Efter en timmes förlöp fick vi då se akkurat som en kvit foss som kom ut bajen. Och den hade allsillig fart och närmade sig fort. Vi skönte då att det var isbrua som kom utöver med full fart. Isbrua? Vad är det? Isbrua, det är alltså fastisen som har lagt in i bajen, som har lösnet. Och utav älvevann. Och antagelig vind in i fjorden hade den fått en sån förfärdlig fart utöver att flakene inte stomtes. Och det var som en vit fosfärm på den. Vi snudde ögonblickade och kom oss i le ut av Lavöja och tog upp på sanden där. Och avväntet till att isen var passerat förbi där. Jag hade det kommit upp i det så hade det väl inte gått bra. Nej, det har nog gått galt där. Dagen efter var havet slätt och vi såg inte tänkt is. Men vi låg på Lavöja där så får vi på stranden där och så som och det. Och där var ju en massa räktömmer där. Vi fann en stor galjonsfigur där. Den föreställt en dame som såg framöver. Den tog vi där och murt upp på sanden där. Så det är möjligt att den står där och skuer norr över havet ända idag. Den galjonsfiguren, vad slags trä var den av? Ja, det kan jag inte erindra. Men vilken nationalitet? Har du något tips om det? Ja, den skulle vara efter Hoxhans sin uttale så måste den vara kinesisk. För han sa det, han Hoxha, att du ser alla dessa tecknen, sa han. Det är bara jag som kan tyda dem, sa han. Det var ju all slags utkärringar och sånt. Det dignade mest på kinesiska skrifttegn. Men det var väl inte det nettopp. Den står kanske där den dag i dag? Det är möjligt det. Jag har tänkt på den där figuren många gånger sedan. Ja, men jag har inte varit på de trakter. Ja, dagen efter rodde vi norröver och då kom vi helt fram till Nordkapp. Där var en förfärdlig stor landkall en dag. Så det visste sig det att det har varit kolossal isklubbning på vintern där. Landkall? Det är så. Landkall, det är is som ligger i langs stranda, som är skruvd samman i svär höjde och frosen till. Och den tar nog så lång tid för den tiner upp. Så det var vanskligt att komma sig in då? Ja, vi huggde där inne för båten. Med öksa där och så fick vi då taljan upp, så vi fick han på land. Det första vi såg där, det var den båten demes. Det var en påbyggd motbåt som stod uppsatt på land. Och då vi gick vägen fram kom vi till hytta. Den där döde man som skulle ligga på två tomfat, den var borta. Han var borta. Men madrassen och ett ulltäppe låg vid sidan av fatan. Så antagligen hade det varit björn där och tryckte av man. Dörren var framdeles stängt. Då vi kom till vinduet, det var ju knust. Så såg vi det att i nästa kojen låg det en sammankrökad man. Ja, vi tog då upp dörren och gick in. Och där såg sannolikt trist ut. Närmast dörren stod en liten kasse med två björnungar som var död. Och efter vad vi kunde se hade de sultit ihjäl. Och i nästa koja låg det en man med knäna under haken och armarna framför kojkanten. Och fingrarna var avspist, antagligen räv som har varit genom vinduet. I övre kojen låg ledaren Johan Siversen med täppen över hodet. Ja,
Vi så om det skulle være noen dagbøker der, og fant da en bok som Sivertsen hadde skrevet en del i. Det var svært, svært lite skreven, så det var bare av og til han har nevnt om forskjellige epitler der. Derimot i nedkøyen lå det en hel masse brev. En bibel og en hel masse brev. Det viste seg det at han har skrevet et brev til sin mor hver dag i den siste tid. Og der forteller han om hele ekspedisjonens skjebne. Hva heter han? Han heter Kone Olav Corneliusen. Det var ikke stort igjen ut av han. Han har lagt opp i luften så øynene var sunken inn i hodet på han. Så det var faktisk alt bare skinn og ben igjen. Og et brev til sin mor hver dag? Hver dag, ja. Og de lå spredt i høyen hans. Vi samlet nå disse brevene sammen og bar ut alt løst. Og så lot vi resten være til dagen derpå. Vi trengte nå å ha oss en god bil. Og til dette valgte vi lugaren ombord i den såkalte skjøyta de hadde, eller båten. Det var en prektig liten lugar, og der slo vi oss fast for å koke og stelle oss. Dagen efter tok vi da bjørnungen ut. Og vi kastet den ut imellom noen store steiner som lå der. Det var, med Nordkapp er jo bare ur. Med et lavt slett fjell over. Og så bar vi de døde ut og fikk dem ned i kassen der. Men vi hadde, så vidt jeg kan huske, så snakket du om da du hadde kontakt med dem i 1908, da de dro opp over, så synes jeg du nevnte fire mann. Ja. Nå har vi tre, altså han som angivelig hadde ligget på de tomfatene, og så var det to mann inne. Men hvor var fjerde mann? Ja, han var godt klar, han. Det får de vite siden. Han var godt klar. Så det får vi vite gjennom brevene som Corneliusen har skrevet, der han forteller alt der. Så tok vi da og spikret igjen kassen og hivet en stor steinhaug over den. Og så riste vi et kors, hvor vi da skrev ned data på og deres navn. Så var denne historien gjort. Nå hadde vi jo bare å få fartøyet på havet og komme oss derifra fortest mulig, så vi ikke risikerte å bli fast. Men det var sannelig et langvarig arbeid. Vi hadde en 50 meters is å hugge i rennet for å få ned til sjøen. Det måtte vi først hugge. Så måtte vi spleise sammen alle tauender for å bruke detaljer. Vi tok oss da tid til å lese en del av disse brevene mens vi var der. Og der forteller Corneliusen om turen, hvordan den har vært. Den har allerede fra begynnelsen var det trubbel. Sivertsen var alldeles umulig, skriver han. Da de seilte over Hindoppenstredet om høsten, låste han alle tre i lugaren med henglås for, og seilte alene over inn for rykende kuling. Det var første begynnelsen. Og siden fortsatte det hele vinteren på Nordkapp. Hadde de fått en bjørn, så måtte de ha særskilt tillatelse for å få lov å koke seg bjørnkjøtt. Og i det hele taget var de jo dårlig rustet, så de hadde ikke meget å velge på. Han skriver da fra februar måned, da hadde de ikke annet igjen enn bare mel og bakte klappkaker av, og så sort kaffe. De fikk da denne måneden to rener på Nordkapp, i Nordkappsundet, eller Nordkappøya. Men det var lenge mellom hvert måltid de fikk av disse. Han sier videre i brevene at Eugene, det var den fjerde mann som ikke var nevnt, han var egentlig typograf og hadde vært på Tromsø-posten mens den eksisterte i Tromsø. Han var den eneste som var frisk. Og han var den eneste som kunne få opp rekveen som lå ned i iset, så mye at de hadde litt brinsel i ovnen. Så forteller han videre at langfredag døde Olav. Og han ble da båret ut og lagt på to tomfat. Så nå føles det trist, sa han. Den eneste som er frisk er Eugene, men Sivertsen og jeg er syk. Jeg ligger, men Sivertsen går opp enda. Hver dag når Eugene kommer hjem med en vedlump, så er Sivertsen spitefull mot han. Eugene sa en gang på nyåret at skal vi redde livet, så er den eneste utvei å skyte Sivertsen. Men det ville vi ikke være med på. Da fikk det heller gå som det ville. Så det blir ingenting ut av dette. Tiden gikk nå, og den 10. april så Eugene at dette ble døden. Da gikk han derifra for å gå til Zachariasen slå på lavøen, men han kom altså ikke dit, så han er gått klar på veien. Han kom aldri fram? Han kom aldri frem. Nå lå Sivertsen
og Corneliusen alene der. Corneliusen skriver videre. Nu føles det dobbelt trist når Ursine går derifra. Og det er ingen som kan hjelpe oss med å få brensel, så vi har ingenting. Så gikk dagene til den 15. mai. Da skriver han på nytt til sin mor at nu føler jeg at døden er nær. Og men jeg er glad for det, sier han. For der hvor jeg kommer blir det bedre, blir det. Og så går det et strek ned over papiret. Så antagelig har han dødd da, den dagen, 15. mai. Der sto Sivertsen alene. Han var for svak til å klare å bære ut den som nettopp var død. Og utfor veggen lå Olav død. Efter hva vi kunne se, så hadde han da kledd på seg egen skinnbukse og islending og skinnhue. Så hadde han tatt en tallerken og rørt ut noe mer i vann og sett på en hylle fremfor køyen. Og så hadde han krøppen opp i køyen. Der lå han da vi kom med teppen over hodet på rygg, med åpne øyne og hvite tenner. Åpen munn. Efter hva vi kunne se hadde han spist to skjebler ut av denne melrøren. Resten var igjen. Vannet var jo fordampet. Sånn endte den historien. Nå hadde vi jo fått dem i kassen, så nå var det altså for oss å komme oss derifra. Vi holdt da på i over 8 dager å høgge den renn og få til taljer og det, før vi fikk kunne begynne å rekke på båten og få den ut. Og en vakker dag så hadde vi den flott. Og det var jo et stort øyeblikk for oss. Av fangst hadde de ikke meget. De har ikke brukt redskaper ut i terrenget i det hele taget. Der har kommet 7 bjørner til huset, og de har dem skutt. Og disse skinnene lå spredt omkring på marken. Vi tok det som var brukbart med oss. Og resten stod der igjen som det var. Da vi hadde fått ombord alt sammen, så la vi oss å hvile i lugaren. Vi vognet som på kommando, og da sto vannet så høyt i lugaren at det holdt på å renne inn i støvlene. Og vi opp selvfølgelig og til pumpings med en liten russepumpe, og det er sannelig ikke lette pumper å pumpe med. Nå regnet vi med det at den måtte jo tettne da den kom på vannet. Det var jo en klinker til der. Så den var jo både tørr og gjessen den stod oppe. Og det viste seg da også siden at den tettnet etter hvert og ble ganske bra. På veien sørover hadde vi en stiv kuling midt imot. Da vinden spaknet her, var det da sørover til Tromsø. Der kom vi da den 11. september. Det var vist nok en søndagsmorgen. Og da vi kom dit, var det jo forskjellige båter som har gått forbi og berettet at vi var på vei, så der var små båter som tok og bokset oss inn på Pølshavna, hvor vi da tørnet. På den måten endte den turen. Men, det var et annet spørsmål. Da vi skulle ha betalingen, var det ingen som skulle svare ansvarlig her, så vi fikk dessverre ingenting for denne turen. Om du sover, våg det er.
alltid mer, det er alltid seile. En kaffekjeft og stump med sirup på. Du åpner med et smell ditt rorhusvindu og stikker nesa ut og snuser mot det blå. Ja, se den gamle gulls med morgensolen. Har atter hamret havet til et fat. Der skaperen med ødselhet har drysset. En håndfull holmer som nå bader i karat. Og se mot Størborg gjennom vildringsdisen. De fjerne øyer svever, fjell kan fly. Nå aner du hva salig Adam skuet da han ble purret ved det aller første gry. I slikt et lys, da blir alt mørkt et minne. Du hviler hånden rolig mot ditt ratt og gnukker tommelen mot midtskipsmerke og vet for denne gang din kurs var riktig satt. Kuttere på vei mot feltet. Et solbrent fjes som spøtter brunt i le. En fiskerneve hilser fra et rorhus og gjør din glade hjemreis dobbelt rik ved det.
For ennå er din skute langt av landet. Men aldri var deg menneske mer nært enn nettopp nå i denne gyllene time, som lar deg fatte alt du har og holde kjært. I hildringstimen er det godt å seile og favne lys til kraft for blod og ben, og vite at i netter som skal komme så finnes en kurs imot et land av sand og sten. Till att